Sånn, da er det Lea. Snikket med Maria, jeg fikk ikke sett det. Greit. Hun pakker for mye. Maria da. Da gikk raskere ut nå, gjør hun ikke det? Nå gikk raskere ut, men det er viktig. Det var ikke noe blemt, så da, nå har vi driv. Bortsett fra stilen til, må jeg ikke si noe på filmen. Fint dette her. Det var fint dette. Veldig bra. Gud, så deilig at det går. Nei, Gud, hva er det? Gud, for en heskvis hund, altså. Han er veldig søt, da. Søt hund. Han er vild til mammaen sin. Ja, det er sant. Her er det 7 nå, 8.